Så velkommen tilbake. Og vi begynte med watershed segmenteringen. Og vi må bare slå av lyd kanskje her. Der, kan vi. Ja. Vi må. Nei. Og vi begynte allerede med watershed segmenteringen. Og nå går vi et steg videre og snakker litt om alle de forskjellige segmenteringsalgoritmer. Når dere må jobbe med assignment nummer to, da blir det veldig viktig for oss at vi har litt sånn oversikt av hvilke segmenteringsalgoritmer det finnes. I begynnelsen kan det være litt problematisk og litt sånn vanskelig og litt sånn, ok, hva er segmentering, hva er clustering? Og visse komponenter, for eksempel K-means eller PCA, er jo ofte brukt på begge. K-means er en metode som kan bli brukt i clustering, som kan bli brukt i segmentering. Men for eksempel en watershed-algoritmus er jo ofte brukt bare i segmentering. Så derfor er det litt sånn, det kan være litt sånn problematisk av og til, spesielt når man bruker PCA, når man bruker K-means. I visse sammenheng bruker man det som preprocessing, i visse sammenheng bruker man det som, ja, jobber med data, håndtering av data, og i visse tilfeller da bruker vi det å cluster eller segmentere data. Men det finnes veldig populære segmenteringsalgoritmer som watershed, region growing, thresholding, snakes og graph cutting. Men det finnes også andre clustering-algoritmer som vi snakket før, så DBSCAN, Birchwar osv. Det er viktig sånn. Visse komponenter kan man, ja, blande litt i hop. Det går fint, men for eksempel om man snakker om watershed, så skal det alltid være en segmenteringsalgoritme. Og den første som jeg tenkte å begynne med, det var en thresholding-algoritme. Og når jeg har vist dere siste gang hvordan det kunne se ut, jeg bare deler skjermen, det er litt enklere nå. Så viste dere siste gang min C-sharp-kode, som bruker jo bare den akkord istedenfor OpenCV. Men jeg tenkte også vise dere litt. Vi hadde allerede et eksempel som brukte K-means, men også her har jeg lagt en eksempel som er også veldig easy å forstå algoritmisk sett, og også ganske lett å forstå om man ser på outputen. Om en thresholding, som er også en variant av en segmentering. Og da tar jeg Hva kan jeg ta? Ja, kanskje watershed. Nei, egentlig kan jeg ta det. Det er faktisk en bra eksempel. Sant? Jeg er veldig glad i DC-filmer, og jeg syns den filmen er ganske bra. Og her står det noe på tysk, som er en veldig bra quote, men det er ikke så viktig som det står her. Men jeg bruker dette eksempelet fordi thresholding fungerer veldig bra som preprocessing når man vil gjenkjenne tekst, eller når man vil gjenkjenne grafiske strukturer som er veldig synlige. Og når jeg bruker for eksempel en thresholding her, og jeg er ikke så flink med design og så, men det går jo greit. Da ser man outputen av den segmenteringen. Og spesielt når det handler om å segmentere tekst, og spesielt når det handler om visse områder som hvitt og svart og så, når de er veldig, veldig synlige, da kan man bruke thresholding på en bra måte. Men hva er thresholding egentlig? Og det kommer vi jo å snakke om litt. Det er en av de første segmenteringsalgoritmer som er viktig for oss. Og thresholding er veldig mye brukt i tekstgjenkjenning, veldig mye brukt generelt som preprocessing. Og man forsøker å konvertere en datasett til et binær representasjon. Og forsøker, basert på en threshold, basert på en terskelverdi, å dele den inn i binære verdier, svart-hvitt og sånn, eller kanskje ha litt sånn grayscale-verdier. Og
Om man ser på appen først, kan jeg se på appen først, at man deler det inn, og venstre deler det inn, sånn, og at man får en output som er absolutt definert som 0,1 kvart svart kvitt. Og det forsøker man, etter man har konvertert all dette til et binær representasjon, at man går alltid et steg videre til sin nabo, nabodatasett eller nabopixelverdi og så videre, og forsøker å klassifisere det basert på en threshold. Og threshold er jo bare et verdi. Og når jeg går tilbake til C-sharp og så, og går til min implementasjon, så må jeg jo bare stikke overflod. Ikke mer enn det. Det ligger her. Så kan jeg, når jeg definerer og deklarerer min threshold-verdi, så kan jeg leke litt med den verdien, og basert på den verdien blir og får jeg forskjellige output. Som dere husker, jeg har jo bare åpnet det, sant? Og vi vet jo hva. Kanskje dere forsøker nå å huske hvordan det ser ut. Det ser så ut. Okay, her litt sånn hvitt og sånn og sånn og sånn. Men for eksempel om jeg, altså jeg har, man kan selvfølgelig implementere det på en måte som er litt bedre, men jeg er ikke så, har ikke brukt så mye tid på det. Det kan dere gjøre. Kanskje 230, da blir man veldig, det blir veldig synlig at dere ser hvordan det ser ut. Så. Tar litt lengre tid. Så. Da ser dere den outputen av thresholding. Thresholding er ikke bare brukt for tekstgjenkjenning. Det er også brukt for feature extraction og feature vektorer, feature extraction, feature detection generelt, som betyr når jeg vil ha veldig konkrete, relevante punkter som jeg kan bruke og tracke, som jeg kan bruke og kanskje gjenkjenne noe, som er veldig sånn mine viktigste punkter i en datasett, da kan jeg bruke de med thresholding. Og som sagt, som jeg sier hver gang, jeg bruker bildematerial, men dette fungerer utrolig bra, eksakt samme på all slags datasett, uansett om det er fukt eller puls eller medisinsk data eller generell sortering av bilag av fakturaer. Altså. Det spiller ingen rolle. Og det er det som er kjekt. Så om jeg bruker en threshold med en høy verdi, da får jeg veldig konkrete, relevante punkter som man kaller features. Men når jeg bruker threshold for eksempel med en lav nivå, da får jeg en veldig fin segmentering. Så, og det som skjer nå i realitet, fordi thresholding er jo veldig lett å gjennomføre og lett å implementere, er vi bruker kunstig intelligens i tillegg og kombinerer thresholding med kunstig intelligens og finner beste threshold-verdier og beste threshold-begrensninger for å kanskje segmentere eller å finne beste feature-punkter. Så feature points er en veldig viktig komponent. Så thresholding har blitt veldig populært å bruke i sammenheng, i samarbeid med kunstig intelligens. Og det er jo veldig, veldig spennende, for dere ser den, all den thresholding som jeg gjør, altså den hele segmenteringen, er ikke mer enn to for loops hvor jeg sammenligner forskjellige pikselverdier og sammenligner hver piksel som går gjennom den. Og uansett om jeg har peiling om C-sharp eller C++ eller Python, jeg kommer å forstå den dobbel for loop her. Så det er jo ikke et stort problem. Derfor er thresholding sånn en basisen av alle segmenteringsalgoritmer som har sine ulemper, som har sine fordeler, men som er veldig populært nå å bruke i sammenheng med kunstig intelligens. Og er faktisk innebygd ganske mye i AI image generation, fordi man trenger veldig mye generering, så image generating av data. Og da er det veldig viktig at man har segmenteringsting. Jeg ser bilder ofte
veldig kunstig eller veldig dårlig ut. Så når vi bruker realistiske filter i sånn AI image generation, da bruker de thresholding på forskjellige måter. Så det er også veldig, for eksempel, dere kjenner sikkert DALL-E, for eksempel, som er en image generator med kunstig intelligens. De bruker som segmentering, som og generering av bilder, bruker de thresholding. Og thresholding er også innebygd, for eksempel, som jeg bruker jo ofte, er i autopass.no, for å ha en pre-processing for bilskilter. Så det er også en ting som er kjempeviktig. Det finnes forskjellige varianter. Ja, enten lager binærbilder eller lager forskjellige histogrammer. Altså man kan ha adaptive varianter av thresholding, men det handler allerede litt om kunstig intelligens å bruke det, eller litt om bruk av statistiske metoder og forbedre thresholding. Og da er det allerede snakk om ja, forbedring, adaptiv thresholding, men det er faktisk ikke så viktig. Men det som er viktigere for oss, altså så ser det ut når man bruker OpenCV, enda lettere å bruke det. Easy cheesy, ikke vanskelig. Men om dere går et steg videre, og dere ser på kanskje den mest populære segmenteringsalgoritmen som finnes, da er det region growing som er utrolig viktig. Region growing, det er vel den største i medisinsk bildebehandling, og den største for spillutvikling med virtual reality, augmented reality. For eksempel en Oculus Rift, den bruker region growing når de har kalibrering, når de har forsøker å generere din environment osv. Så Oculus Rift har det implementert i C++, så det er også en mulighet. Men hva er region growing? Region growing er også en mulighet som forklarer seg egentlig ganske sjøl. Man forsøker å sette en punkt, og basert på den punkten eller basert på den regionen jeg har sett, da forsøker man å gå i alle retninger og forsøker å gå og se OK, så lenge jeg ikke møter en vegg, så lenge jeg ikke møter en kant, eller så lenge jeg ikke møter et område som jeg ikke kan passere. Og hva betyr det? Det høres jo også veldig sånn kryptisk ut. Det betyr om jeg har sett en region og går et steg videre, da er det så at jeg sammenligner min neighborhood, og sammenligner det basert på ja, enten varians eller ja, bare sånn generelt differens mellom forskjellige verdier. Og da ser jeg OK, om den verdien som ligger i nærheten, er ca. det samme, eller ligger i et område som jeg kan bruke, da kan jeg si OK, du tilhører min region som jeg kan bruke og segmentere. Hvordan ser sånn output ut først? Jeg kommer tilbake til den sliden. For region growing er veldig, veldig viktig i alle medisinske områder. Er innebygd også nå i de fleste CT-maskiner, og også innebygd i de fleste operasjons-streamingsverktøy også, som har litt sånn intelligens innebygd. Da bruker man det. Fordi når vi jobber med et medisinsk data, da er det veldig ofte vi ser visse regioner veldig synlige, men samtidig er det ikke så lett for en datamaskin å segmentere disse områdene. Så vi må tenke litt, og for eksempel om man ser her på ja, det som top front fra sitt CT-bilde, region growing avsnitt, og hvordan det kunne se ut. Om man ser resultatet eller output helt til høyre, da ser man det. Om man bruker region growing på en veldig enkel måte, ikke sånn uten å bruke kunstig intelligens eller uten å bruke masse tid på det, da ser man at region growing
fungerer allerede på en veldig bra måte, og er ganske enkel å gjennomføre, faktisk. Så går jeg litt tilbake. Og det som er den største ulempen, og det er det som gir oss ofte et stort problem i medisinske sammenheng også, er i mange tilfeller, mange applikasjoner i medisinske områder, er ikke fully automatic. De er ikke automatiske. De er semi-automatiske. Og det betyr, når jeg vil jobbe med region growing, da er det i de fleste applikasjoner, må jeg sitte meg ned og trykke på et område. Og hvem vil gjøre det? Ikke jeg i alle fall. Ikke jeg når jeg har kanskje 300 bilder og klikker meg gjennom de forskjellige bildene. Jeg er ikke interessert i å gjøre det. Derfor trenger vi dere, og derfor trenger vi flinke folk som jobber og finner algoritmer, jeg kan kalle det kunstig intelligens igjen, og finner slike punkter og har systemer som lærer seg automatisk og kanskje ser hva. Okay, om jeg vil gjenkjenne eller segmentere en tumor eller kreft eller hematom og så videre, at jeg kanskje lager et system som kanskje finner dette seeding point. Og det er det som er den største utfordringen akkurat nå med region growing. Veldig, veldig, veldig fine, gode eksempler og fine, gode resultater, men samtidig ikke fully automatic. Semi-automatisk er ikke optimalt. Derfor må vi finne muligheter som gjør det. Når dere kanskje tar en master noen gang, eller dere jobber videre med segmentering, og det er faktisk flere som gjør det akkurat nå, og har gjort det, da er det veldig ofte i publikasjoner, eller som generelt i litteratur, da leser man veldig mye om segmentering. Men det er ofte litt sånn gjemt at det er egentlig ikke helt automatisk, at det er sånn semi-automatisk. Og det er en veldig stor forskjell mellom å gjøre ting helt automatisk og gjøre ting semi-automatisk. For semi-automatisk betyr alltid jeg trenger et menneske. Men hvem vil ha et menneske? Vi er datateknikere, vi vil gjøre sånne ting selv. Det er veldig viktig. Så alltid tenk, ok, thresholding, easy, og trenger ikke noen interaksjon, men kommer an, det kan være veldig dårlige eksempler, kan være veldig dårlig output, region growing, da trenger jeg en seeding point, semi-automatisk, ja, kan være problematisk, men når vi jobber, og når vi får forskjellige kunstig intelligenssystemer som kanskje støtter oss, da er det veldig, veldig kjekt. Så, ja, det finnes masse, masse applikasjoner for reach and growing, og ja, altså det som jeg bruker, altså det som jeg har sett mest, var faktisk i medisinsk sammenheng, men det er også veldig mye i klassifisering, og ja, i biologiske og genetiske sammenheng også, så det finnes masse sånne muligheter som vi kan gjøre. Og ja, man må alltid tenke, trenger jeg automatiske metoder? Trenger jeg semi-automatiske metoder? Vil jeg ha interaksjon? Må jeg ha interaksjon med en kirurg, med en person som klikker seg gjennom? Men tenk, når dere har et veldig stort datasett, da får vi masse limiteringer og begrensninger på det. Så det kan være veldig, veldig farlig eller veldig, veldig problematisk også. Og også det som man ser i litteratur igjen er når jeg velger en veldig suboptimal seeding point, at hele outputen er veldig, veldig dårlig, og det kan føre til veldig dårlige resultater i tillegg. Siste gang da begynte vi allerede å snakke litt om watershed-algoritmer, og watershedding, ja,
har jo jeg allerede fortalt litt som finner først ekstremalverdier, minimalverdier, forsøker å lage litt som topografisk kart av en intensitetsverdier og forskjellige. Fungerer utrolig bra, blir mer og mer populær. Hvorfor jeg ville forklare det i dag, er at det kan være også veldig fint å bruke det f.eks. for kalibrering. Jeg har lest litt hvor de har brukt nå akkurat nå, og det har blitt den standarden i kalibreringen av forskjellige ting. F.eks. kalibrering av når de har kamerasystemer, når de har kalibrering av signaler osv. Da bruker man også ofte watershed og finner sånne punkter. Men også i f.eks. i automatisk generering av 3D- og 2D-modeller. Og når jeg har basert på et medisinsk bilde og vil for eksempel lage 3D-modeller ut av det automatisk generert, da er også Watershed har blitt den viktigste playeren, den viktigste komponenten å lage 3D-modeller ut av 2D. Og dere har jo sånn assignment hvor dere skal jobbe litt med et 2D til 3D. Og da kan være watershedding kan være en veldig fin utgangspunkt å bruke og kanskje lage en 3D-modell ut av det. Jeg syns den ideen generelt, som de som har vært her siste gang, jeg syns den ideen å lage sånn topografisk kart, at man tenker litt sånn out of the box og tenker litt geografisk, syns jeg er så utrolig spennende, og at man ser, ok, man kan se på intensitet og data generelt som en tredimensjonell struktur. At man ser på, ok, det kunne være som en det kunne være som på ja, som et kart, som en 3D, tredimensjonell kart. Og når man fyller på dette kartet med vann, da blir jo på slutten blir jo visse fjelltopper hver. Og disse fjelltopper, de kan vi bruke f.eks. igjen som gjenkjenning, som tracking, som punkter som gir oss masse muligheter. Som gir oss den muligheten at vi kan f.eks. ja, klassifisere ting på en bedre måte. Og når vi fyller disse områdene med vann, for eksempel, altså, som en metafor, fyller disse med vann, da får vi jo veldig fine segmenteringsalgoritmer, veldig fine segmenterings områder som vi kan bruke. Jeg er en stor fan av Watershed. De har blitt min favoritt algoritme, så når jeg takler noe med ja, altså jobber med gjenkjenning, eller jeg jobber jo mye med 2D til 3D, magnetresonansbilder. Det er jo egentlig mitt største forskningsprosjekt. Jeg lager sånn applikasjon hvor jeg lager 3D-modeller ut av 2D magnetresonansbilder, innebygd i Unity, altså spill-engine, altså game-engine. Og jeg kan gjerne vise det til dere noen gang. Det er veldig mye morfologiske operasjoner. Og det er veldig mye watershed. Og da forsøker jeg segmentere først todimensjonell, altså pixel, men etterpå forsøker jeg også segmentere tredimensjonelt. Og det kaller man voxel, altså tredimensjonelle piksler. Og om dere har lyst at jeg viser litt fram, jeg tenkte etter Kayam, altså den kirurgen som jeg snakket om, etter han har kommet på besøk, da tenkte jeg vise litt fram hva vi jobber med. For vi har egentlig tre store forskningsprosjekter nå. Og en applikasjon som jeg har lagd sjøl. Og det har jeg veldig lyst til å vise litt til dere, om dere har lyst til det. At dere ser litt hva vi kan bruke av segmentering, hva vi kan bruke av morfologiske operasjoner osv. For det er det som er viktig å
Når man ser hvordan man bruker sånne ting i realitet, i action, da er det kjempebra. Jeg kommer ikke snakke så mye om Watershed i dag, for vi har allerede snakket litt om det, men jeg vil bare vise litt output. Når dere vil segmentere det, og når dere tenker dere inkluderer her igjen en viss variant av kunstig intelligens, da ser dere disse punkter kan vi bruke som feature points, og vi kan bruke feature extraction, altså egenskaper ekstraksjon, at vi kan ta de ut og bruke de etterpå, og kanskje ha en gjenskjær. Og det er faktisk innebygd i automatiske passystemer. Altså, jeg har ikke så mye peiling om de passystemer når man er i Norge. Altså, jeg har ikke opplevd det så mye, men jeg kjenner de personer, altså, jeg kjenner flere personer som jobber og lager sånne systemer i USA. Sånn, når man går gjennom og trykker og holder på sin pass, og man tar et bilde og så videre. Og da er det også at Watershed i samarbeid med den kunstige intelligens er brukt for å sammenligne dette passbildet som du har lagt, og ditt bilde, og ble sammenlignet. Og det er faktisk ganske interessant, for jeg har aldri brukt watersheding for å gjenkjenne ansiktet eller face recognition. Jeg bruker helt andre metoder for å bruke face recognition. Og vi kommer og jobber ganske mye med face recognition, spesielt i assignment nummer 3. Og generelt recognition, det spiller ingen rolle om det er face recognition eller sånn. Og vi, tracking og recognition er jo en ting som vi trenger å behandle data. Men det er interessant når dere kommer for eksempel til USA, og det heter, den bedriften heter egentlig Proximi og sånn. Og de lager telestrasjonssoftware, men de lager også pass, som passgjenkjenningssoftware. Og da kjenner jeg flere personer som jobber der. De har blitt veldig stor player og jobber med gjenkjenning. Og de sier, altså, de som jeg kjenner det, de sier at de rekker med 12 punkter i en datasett, for eksempel, å gjenkjenne en person med 98% sannsynlighet. 12 feature punkter, og de rekker å gjenkjenne og tracke en person. Tenk det, 12, ikke 300. 12 feature-punkter som kanskje kan komme fra en watershed, er helt nok at du kan for eksempel identifisere en person med 98% sannsynlighet. Og det er også veldig. Men den store ulempen med watersheding er oversegmentering. Dessverre, så om man har veldig mye støy, om man har veldig mye data som har blitt litt sånn dårlig, eller har litt sånn samme, er veldig sånn forskjellig samme frekvensnivå. Men da vet vi, de som har vært med på smart technology i dag, da vet vi kunne bruke Fourier-transformasjon, diskret kosinus-transformasjon og så videre, og lage filter for å hjelpe oss. Og når dere har, altså jeg har jo ikke en iPhone, jeg har jo en Android, og når jeg tar bilder og trykker på forskjellige filter og lager mine egne filter, da er jo det eksakt det samme som dere har å lage og bruke filter i frekvens du med. Og det er jo bare å leke rundt i tidsdomen og frekvens du med. En filter i Snapchat eller en filter i Instagram og Facebook og så videre, er ikke mer enn å leke rundt i frequency domain. Og dere kommer og lager deres egne filter som dere kan bruke med å bruke Fourier-transformasjon, diskret kosinus-transformasjon og videre. Og om dere er flinke, kan dere gjerne selge visse bilder. Det, som sagt, jeg kjenner en person som har sånn atelier, som bruker bare wavelet og Fourier-transformasjoner og lager sånne bilder. Altså, jeg synes de er ikke så fine at man hadde betalt noen penger og gå til en atelier, men ja, alle vil tjene litt penger. Hvem er det? Men som sagt,
Watershed er fantastisk, men pass på oversegmentering. Så når dere har bildemateriale som har veldig mye støy, som har veldig mye forskjellige varianter, veldig mye forskjellige strukturer, da er det lurt at enten bruker morfologiske operasjoner før watershed, eller bruker en frekvensfilter, f.eks. overføre det med Fourier-transformasjon, diskret kosinus-transformasjon og videre. Og etterpå, da bruker dere f.eks. Watershed. Men ikke bare tenk Watershed, at de bruker jeg, da får jeg verdens beste resultater. Det stemmer ikke. Så jeg må tenke litt og få litt punkter. Og når dere tenker litt på gjenkjenning igjen, som sagt, vi kan alltid bruke segmenteringsalgoritmer og bruke de for ikke bare segmentere de, men også bruke det å gjenkjenne. Så det er også en veldig spennende punkt. Så det fins to til som jeg vil snakke om i dag, og det er snakes, som kan være litt problematisk og litt vanskelig, men veldig, veldig populært nå. Det kommer blir pop enda populær, enda mer populær enn Watershed. Og det er en som er veldig populært i litteratur, som har blitt populært i alle virtual reality og augmented reality-områder. Og når jeg hadde hatt en forelesning nå for 5 år siden, jeg hadde ikke hatt noen peiling om graph cuts, men nå må man nesten snakke om det, for de har blitt så enormt viktige. Og det fins faktisk veldig mye forskning om det, også fra UiT, men ikke her, men fra i Tromsø. Jeg jobber jo også ganske mye i forskning, og for meg er det mer sånn, jeg elsker mer ting som jeg jobber akkurat nå med, altså det er jo mer som medisinsk område, men jeg kan også bruke det veldig som matematisk. Og graph cuts er veldig kjekt å bruke når man har peiling om matematiske strukturer. Man forsøker å lage en matematisk graf, altså grafteori, basert på mine verdier, og lager sammenhengende strukturer basert på de verdier. Og man forsøker, og nå er det litt sånn første gang jeg hørte det, var litt sånn vanskelig å forstå. Man forsøker å lage sånn global funksjon som måler kvaliteten av den grafen. Hvor bra den grafen kan segmentere ting, eller hvor bra den grafen kan klare å segmentere visse ting. Og det høres litt rart ut, men det handler litt mer om er den representasjonen, den segmenteringen, er den nok? Og er den bra nok, eller må jeg gjøre det annerledes? Og da er det egentlig ikke mer enn å måle litt distans, eller måle litt avstand eller varians. Men det som man kaller det ofte, det heter ofte global energy function. Men det er egentlig ikke mer enn en distansfunksjon som måler litt hvor flink den algoritmen jobber med. Dere kommer og jobber med graph cuts, også i assignment 2 ganske mye. Ikke ganske mye, men litt i alle fall. Og jeg vil først vise litt output, hvordan det ser ut. Man forsøker å lage Man forsøker å lage grafiske punkter basert på eller grafiske representasjoner, matematiske grafiske representasjoner basert på de punkter jeg har. Men det som er viktig, må ha en viss funksjonalitet som måler hvor flink og hvor bra den segmenteringen er. Og da, å få en bra representasjon av det, da må man ta visse punkter og visse komponenter i dette inn. Og da er det
hjørner, altså nodes, altså visse punkter, men det som viktigere visse kantinformasjoner. Og derfor når man bruker så den algoritmen, da det veldig ofte at man bruker, før man bruker det, eller mens man bruker det, en viss kantdeteksjoner. Så man forsøker å gjenkjenne kantinformasjon og bruke det også. Og vi kommer å ha en egen forelesning om kantdeteksjoner, Kenny, Sobel, og så videre. Og dere kommer å se hvor viktig kantinformasjon er. Og de som har vært med i dag på smart technology, altså, de har jo hørt at de høyfrekvensdeler, for eksempel high frequency deler som vi har, de er jo ofte kantinformasjoner, eller details. Men da har vi en bratt overgang mellom forskjellige punkter. Og det må vi tenke hvordan vi kan takle det. Veldig matematisk. Jeg har aldri brukt det i realitet selv. Jeg har bare sett på resultatet, og har sett på dette i forskjellige sammenheng. Og det var ofte folk som var veldig, veldig flinke i matematikk. Jeg har jo studert matematikk og har master i matematikk, men de som forklarte dette til meg, de hadde 100 ganger mer peiling i matematikk enn jeg. Men det var veldig spennende å se den outputen, spesielt når man ser, jeg har egentlig et eksempel her også som fungerte ikke bra. Kan vise det neste gang. Jeg har jo lagt flere eksempler som dere kan se. Kommer å presentere det også litt, men spesielt når man har visse strukturer som man kanskje kan tenke seg at det er synlig at man kan se visse strukturer, at fra et menneske kan se visse strukturer, men en datamaskin ikke, da kan man bruke dette på en veldig bra måte. Og siste algoritmus som jeg synes er den vanskeligste av alle, men også en av de kjekkeste, snakes. Snakes heter det. Altså, det finnes sikkert flere som er veldig, veldig viktige segmenteringsalgoritmer, men altså, unntatt graphing cuts så har jeg brukt alle, og jeg synes snakes kommer å bli den viktigste, tror jeg. Eller kanskje watershed med snakes. Eller, ja. Men jeg helt sikkert at snakes kommer å bli viktigere og viktigere. Snakes er innebygd i også i forskjellige virtual reality-områder allerede, og også i veldig mye sammenheng som handler om streaming video, altså spesielt cloud-basert video streaming. Da er det også at jeg bruker segmenteringsalgoritmer, for eksempel kanskje vil sette ting sammen og sånt. Det er også viktig. Den ideen er man forsøker basert på sine verdier og basert på sin data, forsøker man at man finner en linje, men etterpå ikke bare en linje, en kurve som kan blir enten representert som kontinuerlig, at jeg kan bruke den kurven uten at den stopper. Så jeg må gå gjennom den algoritmen hver gang og hver gang og hver gang. Og hver gang jeg gjør det, så forsøker man sette sammen visse punkter til en kurve. Og man forsøker å ha en viss begrensning, og forsøker å ha det må være, så må det være. Og det betyr at jeg forsøker at jeg må holde noe. Og jeg må forsøke, det er så vanskelig å forklare, jeg må forsøke at jeg klarer å lage en kontinuerlig kurve mellom forskjellige punkter. Og helt i begynnelsen, når den strukturen begynner, da er det bare linjer mellom punkter, linjer mellom punkter, linjer mellom punkter. Men om man gjør den om og om og om igjen, da finner den algoritmen den beste representasjonen mellom forskjellige punkter. Og
Og det som er så kjekt, er at det er mye enklere å forklare det med et bilde enn å forklare det med tekst. Men man forsøker helt til begynnelsen ha alle viktige punkter. Og hver gang man går gjennom den algoritmen, da forsøker man å lage en matematisk korrekt, kontinuerlig kurve mellom forskjellige punkter. Og da bruker man vekt mellom forskjellige punkter, da bruker man distans, og da bruker man sammenheng mellom, altså hvor nært er visse punkter til hverandre. Og da kan man bruke PCA, da kan man bruke K-means igjen og få disse beste punktene. Og når dere ser helt oppe på toppen på dette bildet, da ser dere det er første iteration av den algoritmen. Men om dere gjør det flere og flere ganger, og det er også en visualisering av OpenCV. Jeg husker ikke hva det var, at det står her også iteration 4. Da ser dere at basert på vekt, basert på den sammenheng av de punkter, får man en veldig fin segmentering av dette regionet. Og dere, det som har alltid skjedd nå de siste årene, var alltid så ok. Når man snakker om segmentering, da var det mange som tenker, ja, segmentering, hvor viktig er det? Det er veldig viktig. Det er veldig viktig. Det er så utrolig viktig, for vi trenger det uansett om det er kalibrering eller komprimering, eller om vi vil gjenkjenne visse strukturer. Derfor må vi snakke om det, og derfor er det så viktig at dere, når dere blir ferdig med den bachelor neste år, at dere vet hva er en watershed, at dere vet region growing, thresholding eller snakes. Det var alt som jeg ville snakke om i dag. Håper det var litt interessant. Vi kommer å ha masse eksempler nå neste gang. Neste gang blir det egentlig ikke noen prat. Det blir bare, altså det blir prat selvfølgelig også, men det blir bare eksempler. Neste gang kommer jeg vise bare eksempler til alt som vi har snakket om til nå. Og clustering, PCA osv. Jeg har lagt flere eksempler til dere, at dere ser litt eksempler. Så neste gang kommer jeg vise eksempler i JavaScript, i C# og i Python. Om dere har ønsket å ha noe i C++ eller sånn også i tillegg, be my guest. Så takk for i dag, og se fram.